Få litt fresk luft. Du blir firkantet øynene til det der spillet der. Nei, kom igjen, lille fjert! Ta med deg kamera og knips noen fine bilder av skogen eller noe sånt. Vi gjør ikke skogen. Og husk å være hjemme til kvart på middag. Og hugge meg hjem til kvart på middag. Gjør en snurrete liten drittunge. Gjør en snurrete liten drittunge. Og pass på flotten. Stort sol. Tusen erfaringspoeng til den som gruser siste bossen. Skal du ta et valg, eller? Hallo. Iris, du vet hva som skjer hvis tiden går ut, sant? Beisann på deisann, kan du rure på? Ok. Eik, ja. Ikke siste kult akkurat nå. For sent. Din inkontinenter. Det der? Det er det rareste jeg noen gang har sett.
i helvete. Det var så bitte litt rart. Kan ta med på at den navnet navnet? Bæsjen hans eksplodert. Hei! Det der ser også ut som en liten plott. Eller en rosin? Det var ikke plott likevel. Det var bare en rosin. Hei deg, lille venn. Pardon. Wow. Det der ekte gress? Hæ? Har du et navn, eller? Hva heter du, da, kompis? Kalle mennene på tæt og sa for disse bit søtteball. Jeg På tall. Jeg vet ikke. Lås dør. Null svekk, lillebror. Jeg har brukt alle erfaringspoengene på låsedyrkeevnen min, så det her vil ikke ta mer enn et par sekunder. Asynkron high five, trollpiss! Eit no tenk som en chilling wang, store sær. Hva var det enig om angående det dør? Hei, kjeft! I to sekunder, din oksygentiv! Er det mulig? Ingen utropstegn. Jeg tror vi fremdeles uoppdaget. Kom igjen! Au! Jeg tror jeg får en språk. Hva om jeg får kronisk trutmor? Du må være still før Iris kommer og griper over truten din også, før det veldig... Ok, vi har dårlig tid, så skrell ørene, folkens. Sistebossen venter på oss på toppen, og vi må snike oss forsiktig forbi uten å bli oppdaget. Å, nedforsett! Hvor har du vært? Hei, hvordan går det? Jeg har ventet i flere timer! Ok, ok. Her kommer første forsøk på forklaring. Kolon. Skulle bare gå ut med søppel og sent, så kom de og en grevling som snappet fra søppelpåsen og... Pisspreik! Du vet godt at det ikke er noen grevlinger her! Ok, ok. Her kommer sannheten. Et esse? Iris! En bæren? Iris! Ok, greit! Vi får til skogen som du ba oss om. Pst, hei troll! Hei trolle! Hvem er du? Og når jeg så på klokka, så bæsj! Eik i buksa! Eik? Ja, hver gang Iris ser på klokka, så bare... Se da! Da har jeg giddet etter mer. Etter kvelden.
Nå snur jeg meg sakte rundt, med mindre du klarer å distrahere meg ytterligere. Nei! Det er så lite igjen av lunta mi! Hva er det som foregår? Det er bare det. Svar! Du kan bare... Vent! Nå! Gå og legg deg nå! Tida er ute! Kom her! Iris, nå er du... Iris, se på meg! Hvem har du leket med i dag? Hallo! Eik? Du tror dette her er så jævla mye enklere for meg! Unnskyld, du er nødt til å bli innbane! Hva er det du? Du er nødt til å innbane! Det kommer ikke til å ta! Være her! På mitt nivå! Forstår du hva jeg sier for noe? Hører du? Eik! Hører du? Iris, hør på meg. Nå er du nødt til å gi slipp på lille. Jeg sover du! Hjelpes! Han er jo dritsvær! Eik! Hei! 1000 poeng til den som gruser siste bossen! Hva er det du gjør? Iris, legge fra deg! Pappa! Iris! Hva er problemet? Han er jo bokstavere tatt rett fra oss! Iris, stopp! Ikke gjør det! Iris, vi er ikke ferdig enda! Ikke må låse deg, Iris! Iris! Du hent på kortet for tid! Nei, Iris! Det er det eneste håret igjen! Iris, Tia! Du er nødt til å ta vann nå! Ta meg fatt på vann, for Tia går ut i deg!
Thank you.